I Vinmonopolet så har vi ca. 12 000 forskjellige produkter i utvalget vårt. Og det er helt i verdenstoppen i vår bransje. Men vi ønsker stadig å gjøre utvalget vårt bedre. Så i fjor så endret vi sortimentstrukturen slik at det ble enklere og bedre for hver enkelt butikk å kunne tilpasse sitt sortiment til sine kunder. Vinmonopolet lanserer nyheter 6 ganger per år. Det lanseres 50 produkter ved hvert slipp. Alle disse produktene blir kontrollert av vår sensoriske prøveinstans som er akkreditert. I tillegg så lanserer vi en rekke produkter gjennom vårt testutvalg. Denne ordningen er til for å sikre våre leverandører tilgang til markedet og er forankret i EØS-avtalen. Hvis disse produktene selger godt nok, så vil det komme inn i vårt basissortiment. Hver gang vi har et nyutslipp, så har vi noe vi kaller et fokusområde også. Og da har vi samlet en gruppe med produkter som har noe til felles. De kan være fra samme land, eller de kan være fra samme område, eller det kan være samme vinstil, for eksempel. I november hadde vi et fokusområde som vi kalte kortreist. Og jeg tror mange vet at det finnes veldig mye god ost og spekemat fra små lokale produsenter. Men jeg tror ikke de vet at det lages så mye god og spennende drikke i Norge og ellers i Norden. For eksempel så lages det økologisk akevitt. Det lages såkalt Porsche-dram, altså dram smaksatt med Porsche, som er en busk som gir en litt sånn furunålsaktig aroma. Men vi lanserte også veldig mye flott øl. Alt fra virkelig helt sånn mørke, nattsvarte, intense øl, til sure øl, til veldig bittre øl, og til og med øl som kunne legges ned i vinkjelleren og utvikle seg like bra som en Bordeaux, for eksempel. Og så er det kanskje min personlige favoritt, eplemost, altså alkoholfri eplemost. Og smaken av slik og eplemost er som å sette tenna i en toppmodent norsk eple. Smaken av sommer, rett og slett. Jeg bare får helt gåshud når jeg tenker på det. De er så gode til mat også. Alt fra skalldyr til for eksempel til ribbe. Resultatet av den alkoholfrie satsingen er at det er den varegruppa som har økt mest i 2011, med en salgsvekst på over 21%. Den økte bredden i sortimentet har ført til at nye kundegrupper har kommet til. Det er kvalitetsbevisste kunder som er opptatt av mat- og drikkekombinasjoner, og mange etterspør sunne alkoholfrie alternativer som passer til den maten de skal servere. Og det kan vi nå tilby. Vinmonopolet følger internasjonale trender tett. Dette gjelder spesielt innenfor mat, som gir oss en god pekepinn på hvordan markedet vil utvikle seg fremover. Et steg i denne prosessen er å tilby kundene temaslipp med mat og vin i kombinasjon. Vi skal sette fokus på kjente og kjære matretter, og vi vil allerede i juli ha vårt første temaslipp på utvalgte pol som omhandler drikke til grillmat. En annen spennende nyhet er at Vinmonopolet i 2012 nå har lov til å avholde auksjoner av produkter som vi omsetter. Og dette er en av de spennende tingene som vi gleder oss til å jobbe videre med i 2012.